Jakobsen, vær så god. Jeg sitter her fordi at jeg skal gjøre noe helt utrolig som jeg har drømt om i hele livet mitt. Jeg kan velge fritt. Det er fritt fram for Jakobsen nå, og det har jeg veldig mye ugjort i mitt liv som skuespiller. Så nå kommer det å bli helt hårreisende. Fugle som sier... Dere skal få se alle de rollene jeg har gjort. Denne forestillingen kommer til å ta 16 timer, tror jeg, men det skal dere ikke bekymre dere om. Jeg håper det blir litt galskap. Men også veldig... Nettpå. Du kan vel lære noe da. Litt skal du lære. Late som du kan ljuge på deg veldig mye. Det er det som er deilig med å være skuespiller. Blant annet. Liten pike, lave sko. Dette her skal bli både gøy og veldig trist. Nei! Så skal du få se mer av meg. Jakobsen, vær så god.